handsfree og alt. Er du klar? Ja. Sånn. Hva skal vi gjøre? Spreng intervaller. 10 ganger 1000? Ja. Takk det, altså. Og her var poenget å... Poenget å komme i bedre form. Nei, men jeg tenker jo at det er jo det er 90... å vise at det er ikke så vondt å springe intervaller. Det er Nei. Ganske fint, hvis du treffer på farten. Så da, er det viktig å treffe på den berømte terskelfarten. Dette er jo noe vi har hørt gjentatte ganger, folk også sier på podcasten, at det har gjerne gått litt fort på intervaller av og til. Og det er ikke en god opplevelse. Nei, det er litt kjedelig. Det er jo litt, kan jo bli en sånn veldig tung økt da. Ja. Så målet er jo nå at den økten ikke skal bli så veldig tung. At jeg pleier å si at liksom, når jeg er ferdig med det siste draget, at, jeg fint kunne tatt et par til, liksom. Ja. Ja. Så, det... så det skal vi prøve å illustrere nå. Ja. Sykkeloppvarming opp til stadion. Da er beina nesten klar. Loggført. Logget. Selvfølgelig. Skjult på Strava. Og så, ja, et par runder her bare sånn for oss. Og så springer vi oss inn i økta, tenker jeg. Så okay. At første draget går jo ikke så... Gjerne litt sånn lav terskel da, så bygger vi oss opp. Ja, da skal jeg prøve å filme deg mens jeg sykler også. Ja, det er jo en... Det blir spennende. Det er jo en utfordring. Ok, du er varm opp. Dagens forslag hvile. Ingen treningsøkt for å være klar til hardere trening senere. Du kan få min klokke, den sier sånn minus 46 på intensity form. Men det trykker vi vekk. Ja. Ok, nå prøver vi. Hva sko har du forresten? Metaspeed Sky. Jeg liker ikke de så godt. Nei. Så det blir en sånn intervallsko. Veldig varmt. September. 22 grader. 23 grader. Helt klinkende blå himmel. Og vindstille. Hvem er det du har bares? Ja, de blir ikke laget for barnes her, altså. Det er vel den høyden det skal være, det er ikke det? Jo. Jeg tror det. Dette er da hinderet du skal over. På NM. Kommer du her? Går du sånn? Ikke lov å touche. Nei. Det er høyt da. Du har lov til å touche, da. Ja, du har jo det, men det er høyt. Jeg skal si det er godt med å komme over der, altså. Men jeg jogger litt, jeg. Ja, kom igjen. To runder. Jeg filmer for en god avstanding. Ok, som Sindre sa, ideen her er jo å bare vise at intervaller ikke trenger å være så forferdelig tungt. At det er veldig viktig at du holder litt igjen på intervaller, at du ikke løper for fort. Men så er det også veldig viktig at ting justeres etter dagsform. Hvis Sindre har en kjempedag, så kan han pushe litt til på. Hvis han ikke har en veldig bra dag, så må han backe litt off. Og hvis ikke du gjør de små justeringene, og du trener veldig mye, så kan det bli veldig tungt. Da kan du fort gå på en smell. Hvis du trener to ganger i uken, trener kanskje tre ganger i uken, så ikke det like viktig selvfølgelig. Da har du litt mer slingringsrom, for du har mer tid til å restituere. Men poenget her er at hvis du er en av de som trener 5-6-7 dager i uken, eller trener et par ganger i uken med å ha veldig mye trening eller stress utenom, så er det veldig viktig å dempe det totale stressmengden du får på trening, for å sørge for at restitusjonen, nå ser du ut som Sindre er klar. Er du klar? Det var 3.35 fart, tror jeg. Det kjennes helt greit ut. Ja. Har du en tendens til å justere opp eller ned på en måte etter første drag? Etter liksom hvordan du kjenner deg? Ja, men nå ble jeg liggende cirka der. Ja. Ja. Kjennes greit ut. Ja. Så er det 1 minutt pause. Og da pleier jeg liksom å bare stå eller jogge, gogge liksom. Ja. Alt etter sånn. Men du pleier å starte på samme sted som du slutter egentlig? Ja. Ja, nå starter jeg på bortre lengstside da, så vet du. Ja. Jeg har sluttet på hjemme der. Nå er det blitt start. Ja. Pustet så vidt. Helt nydelig. Kom.
3.35? Nei, 3.33. Gå opp sånn. Det er alltid sånn da, altså. Jeg synes jo alltid at de to første dager er kanskje de verste. Mm. Og nå flyter det egentlig liksom greit på da. Ja. Så. Er det ofte at du justerer opp eller ned lengden på pausene? Nei, den setter jeg på forhånd uansett. Så det, ja. Den er liksom 60 sekunder, ja. Stort sett hele veien. Med mindre at jeg skal ha sånn 6 ganger 1000 for eksempel i høy fart, da kan jeg kjøre 90 sekunder til 2 minutter. Ja. Men det var varmt i dag. Ja, du er straks klar, du. Runde 3. Må få gi deg nok drikke etterpå. Ja. Kjør på nå, ja. Ses! Det er på en måte veldig greit å ha en fast pause å forholde seg til, men om du har 60, 90 sekunder, 120 sekunder, her viser jeg ikke spiller veldig, veldig, veldig stor rolle. Det er greit å liksom ha kontroll på ting for å kunne gjerne måle ting og se framgang over tid. For det du også kan gjøre, i stedet for å øke farten på intervallene, så kan du senke pausene. Så det går an å få Sindre nå, for eksempel, han kunne kjørt 10 ganger 1000 på rundt 3.30-3.35, og så kunne han gå ha 2 minutter pause, og jobbet seg ned mot 1 minutt pause, sant, over tid. Det er jo en måte å liksom ha progresjon på. Det er ikke alltid nødt til å være antall intervaller, eller lengden på intervallet, eller farten, men det går fint an å justere ned pausen da. Så det er mange måter å skape fremgang på, det er mange måter å se progresjon på, og det er mange måter å holde treningen litt sånn spennende og interessant. For meg, så er 10 ganger 1000 en veldig kjedelig økt gjennomfører for det som er monotont. Så for min del, hvis jeg har kjørt lengre intervalløkter, så har jeg gjerne likt å bryte det opp mer med 3, 4, 5, 6, 7 minutter og bare kjøre sånne pyramider opp og ned. Farten kan være lik, og den holder meg på sånn halvmaratonfart hele veien, eller litt bak halvmaratonfart. Også, ja, sånn at du får litt forskjellige tider å forholde deg til. Tiden går litt fortere fordi at du gjerne må tenke litt og få litt variasjon innad i økten. Hvordan kjentes det? Det kjennes fint ut, altså, men det er varmt. Det er varmt? Ja. Det er september. Ja. Indian summer. Indian summer. Hvordan er pulsen, da? Nå har du jo, det må du jo si, da. Du har håndleddspuls her. Det er vesentlig, eller kan være vesentlig forskjell fra å ha pulsbelter rundt brystet her. Men den ligger på sånn 160. Ja. 165. Ja. Så, ja. Men du går at jeg føler så mye mer enn du ser på puls, eller? Ja, i hvert fall når jeg ikke har, altså når jeg, ja. Når jeg har på håndleddet, så er jo den litt sånn off. Men ja. Den er ikke da. Så da er det jo litt lav terskel, egentlig. Mm. Og så går han opp mot terskel, altså ja. Stabiliserer seg på terskel på de siste. Ja, nå er du klar igjen. Ja. Okay. Nummer 4. Go! Salat. Ja. Nå kommer den femte da. Det er alltid digg, for da vet du at du er halvveis. Så det setter jeg pris på. Har du noen gang med deg flere par sko i tilfelle? Ja, piggsko av og til. Ja. Ja. Bare for å herde beina litt opp mot de da, men det er ikke noe jeg prioriterer som voldsomt. Nei, og da er det Dragonfly fra Nike. Ja. Og løpladet du kjøper. Du kjører. Da er det det, ja. Så kjører jeg kanskje drag 4, 5, 60, og så resterer han i type intervallsko da. Ja. Jeg sa jo i starten at jeg starter liksom alltid der, men det blir feil nå, fordi at det, vanligvis jogger jeg de 200 meterne. Det tar ca. 1 minutt. Ja, du har løpende pauser på en måte. Nå står jeg jo her og snakker med deg. Takk. Satte jeg pris på. Så da okay, runde nummer. Kjører vi. Nå er pulsen nede på 100. Det er 29 igjen. Sykt. Det er perfekt.
Så det er også en måte du kan spice opp økten litt på, det å ha med piggsko for eksempel, for å kjøre ett eller to eller flere drag med piggsko for å herde beina litt, få litt trening på leggene. Men det å starte med piggsko, det er en helt egen idrett. Så det er ikke noe du bare kaster deg inn i og kjører 1000 meter på en gang. Da er det greit å gjerne ha en 100 meter og to, eller en 200 meter og kanskje 200 meter til å starte med. Og så er det selvfølgelig noen piggsko som er vesentlig mer skånsom enn andre. Men det bør du jo faktisk ta en episode med Jan-Erik ned på løpelabbet på, for at piggsko er kanskje ikke det som er mest brukt om vinteren, men det kan være en veldig god form for styrketrening for beina. Og noe annet som Sindre nettopp sa der, så var det at han vanligvis har, når han kjører 10x1000, så har han joggende pauser. Så det betyr at han jogger da 200 meter veldig rolig fra der han stopper og over til neste. Og da ender du opp med samme startsted på hver intervall når han kjører 1000 meter. Men det er også en måte å progressere treningen på. Det å gå fra gjerne 2 minutter pauser, som jeg sa i sted, ned til halvannen, ned til ett, kanskje ned til 30 sekunder, eller hoppe over til å gjøre rolig jogg. Og det er ikke nødvendig, spiller ikke nødvendigvis veldig stor rolle om pausene blir 45 sekunder, eller om det blir 2,5 minutter. Da har du på en måte kontinuerlig jogging som er planen. Og den rolig joggen, den trenger egentlig ikke økes noe voldsomt. Men det er også en måte å gjerne jobbe seg ned mot maraton eller halvmaraton når det nærmer seg. Det å kunne gå over fra å ha stående pauser eller sittende pauser til å gå over til joggende pauser for å simulere mer det du faktisk skal gjøre i et halvmaraton og maraton, altså kontinuerlig løping. 3.33. Ja. Det er sånn, i dag føler jeg meg veldig bra egentlig, så ja. Det er litt sånn lett å på en måte tenke at ok, i dag er jeg så bra at jeg kan, for jeg kan jo pushe ned tiden ganske mye. Ja. Men jeg velger å ligge liksom akkurat der, og da vet jeg at der er cirka terskelen, og så hvis jeg kjører mye hardere, så blir jo restitusjonstiden veldig mye lenger, og økte blir jo desto hardere. Det er ikke det jeg på en måte er ute etter med disse 10x1000. Nei, det er viktig å få fram at poenget er ikke å se hvor fort du kan løpe på 10x1000, poenget er å leve etterpå. Ja. Du har jo både barn og jobb som skal tas hånd om etterpå, så dette her må kunne være stående når du kommer hjem. Kjør! Jeg sier alltid at du skal kunne fortelle en vits i pausen. Det er sant. Men jeg har ikke en vits akkurat nå. Nei, da må jeg tenke på den neste gang. Ja. Men det er ikke så sånn liksom. Altså, mange står jo sånn etter et drag. Ja. Jeg har gjort det selv et par ganger. Gjennom pusten. Og det er ikke bærekraftig. Men det er ikke meningen å vise hvor tøff du er på en måte på en intervalløkt. Nei. Selv om at det er en skoleklasse liksom. Og, ja. Så, hold det liksom stabilt på det. Ja. Nå er det jo helt sinnssykt varmt. Ja, skal ikke du drikke litt snart? Jeg burde egentlig gjort det, men jeg har ikke mye vann. Jeg kan finne. Jeg har. Ja. Ja, til neste runde. Det var gøy å sykle forresten. Var det det? Ja, faktisk. Kjør! Ok. Go! Hvor mange har du nå? Nå er det 3 to go. Ja, takk. Bonsa. Faktisk helt ny flaske. Aldri brukt. Alphatec. Et hvert selskap i 2023 med respekt for seg selv må ha en flaske. Ok, men det kjennes veldig bra ut. Ja, det gjør det. Ja. Men når det er så varmt som nå, så går jo pulsen er automatisk litt høyere, ja. Så det er en ting å legge inn i beregningen. Ja. Så jeg ser at det... Uten å få panikk, liksom. Ja, men da kan man jo legge seg litt ned på farten for å kompensere litt. Ja, så, men nå, han går ikke så mye opp at det er liksom, at jeg er på en måte oppe og
smaker på syre, liksom. Nei. Ja. Har du solkrem? Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Det var nummer 8. Ja, 2 igjen. Ja. Nå legger vi på hinder. Kan du hjelpe av å bære? Og du vil det? Jeg er klar, altså. Men du, poenget er at det ser nesten ingen forskjell på deg fra første til nå. Nei, det er jo litt av det folk må prøve å treffe på. Ja. Fordi at hvis du... Men jeg tenker jo da at du kunne jeg bare latt være å filme et, for jeg kunne bare brukt det samme klippet om igjen. Ja. Men det er jo liksom, altså, hvis du kommer til 8 da, så er du helt i kjelleren. Mm. Så er det ikke vits å ta de 2 neste, tenker jeg. Nei, og da har du kanskje tatt 2 for mye også. Ja. Så... Sånn skal det være på nummer 8, ja. Og sånn skal det egentlig være på nummer 10 også, for den 10-tiende, altså, skal vi egentlig gå like fort eller fortere som den første. Ja. At du ikke slekker av litt. Skal kunne avslutte litt fortere. Ja. Nest siste. Nest siste. Et triks når du liksom kjenner at du begynner å falle litt, er at prøv å tenke på armene, at de skal pendle hip to hip. For det tvinger deg på en måte til å komme opp igjen i det som du vil være, da. Hvis jeg bare slapper i hendene mine, sånn, så blir det veldig sånn rar løping. Men hvis jeg... Det blir litt staccato, som det Bjørn Rodal ville sagt. Ja. Igjen, du ser helt uberørt ut. Du ser varm ut, liksom. 35. Siste. Kjennes fortsatt bra ut. Ja. Gjør det, altså. Tror du mange vil sitte nå og tenke sånn, oi, jeg ser ikke helt så uberørt ut på 9. drag, eller på annen siste drag? Nei, men det skal man jo gjøre, da. Mm. Så det er bare å legge ned farten, altså finne det som er rett terskelfart. Som Henrik Ingebrigtsen. Dette gjelder jo ikke hvis du trener en økt i uka, eller 2 økter i uka. Da kan du godt kjøre på. Ja. Men nå trener jeg litt mer enn det, og da kan jeg kanskje på en måte... Jeg kan ikke legge meg på 3-15-20 fart her. Nei. Fordi at det koster jo masse til neste uke og uke etter det nesten. Sånn som Henrik Ingebrigtsen sa det så fint, må dytte terskelen foran deg. Stemmer det. Må ikke dra den bak deg. Da blir det tungt. Siste. Jeg får liksom litt lyst til å liksom jakte på litt sånn kule kameravinkler. Men synes jeg at det spiller egentlig fuck all rolle. Ikke derfor dere ser på dette. Skal ikke suse Netflix-produksjonen, skal det? Siste 150 meter. Det er godt mye ferdig over for all del, det er jo ikke... Det skal ikke være sånn at du føler deg helt sånn... At du ikke er trent. Men... Bra jobba. I like måte. Takk. Det var en samboers god sykkel. Ja, sykkelen var faktisk veldig god. Jeg mener det. Jeg håper ikke det er sur. Det er tatt. Så nå er det jo 10 ganger 10.000 meter. Mm. Og det jeg alltid kjenner etter liksom sånn nå, at kan jeg stille meg der igjen og springe en eller to, og det føler jeg at jeg kan i dag i hvert fall. Og det, altså, jeg hender i bommebøktene jeg også, at jeg ikke treffer, at jeg springer for fort, og at jeg kjenner at det, oi, nå, denne økte var litt sånn feil i forhold til det som jeg hadde planlagt, men, det er ikke, altså, du justerer jo litt underveis, og så kommer du frem til en sånn løsning som funker. Men det er viktig å finne terskelfarten, og den
finner man jo, hvis du vil ta en helt, altså du kan jo betale for å ta en laktatprofiltest, eller så kan du springe det du orker i en time cirka. Og så kan du ta snittfarten på den timen. Mm. Og det kan du egentlig gjøre her. Det har jeg gjort. Jeg har sprunget en time, alt jeg har på banen her. Ja. Det er jo litt monotont og kjedelikt, men det er jo, men det gir jo en veldig god sånn pekepinn på hvor du skal legge deg på dragene da. Ja. Så hvis du kommer med 14 kilometer eller 13 kilometer på den timen, så er terskelfarten din rundt 13 kilometer timen. Mm. Så kan du justere etter det da. Eller så kan du ta kontakt med idrettsklinikken eller tilsvarende for å få gjennomført en sånn laktatprofil. Ja. Koster litt penger, men hvis du er litt sånn satser litt, så er det jo absolutt verdt det. Mm. Tenker jeg. Bra jobba han. Lige ens. Det var gilt. Nå skal de varselgrupper her skal ut, og nå har de lagt ungene i vogna. Det er jo kjempebra. Kommer opp her med små unger, legger de i vogna, og kjører de nøkt på stadion. Ja, vi skal ikke vise dem, men vi skal si at stort ja og hylles til alle som kommer opp og bruker disse idrettsarenaene. Vi har lyst på flere idrettsarenaer. Idrettsarenaer, det var lett for meg å si. Ja. Men nå må de bli brukt. Da må vi vise at de er i aktivitet, og ikke bare av løpere, men av alle mulige folk som kommer opp og bruker arealet som er... Ja, for nå er det jo... Nå, disse her driver jo... Altså, hun ene av dem i hvert fall er jo veldig god å springe, men... Sprinter for Kjalge. Ja, eller... Ja, mm. Langstansløper også, men... Ja. Men det er liksom strikk og push-ups og sit-ups og springer litt i trappene og kjempebra trapper her til å springe trappeløp i. Litt sånn trener på annen kvartinn eller... Det er mange varianter da. Skal ikke vi ta det neste da? Neste uke så tar vi en styrkeøkt. Vi tar med barselgjengen her. Ja, men en styrkeøkt da på stadion. Ja, da må du ta den. Jeg kan ikke ta den. Nei, men det fikser vi. Ja. Eller Åsmund. Heller Åsmund. Eller Sig. Eller kanskje Kalle faktisk. Kalle? Ja, han trenger det mest. Det tror jeg ja. Det var. Han er med på det. Ja. Ja, men konge, takk for i dag. Takk for i dag.